Folket som gonger i myskre skal søtja størst ljós. Tei som sitter ved landet deiaskuggans, iver tei skal ljóset skuina. Jeg veveren, sannleiken og løyve. Det kommer ånden til feiret utan vi mer. Ein tykkere for å svitja. Gåan dagen hattur det herrar. Judas Iskariot. Hvordan mykje vil jeg til at jeg med får for igjen? Jesus ur Nazaret, tidsen og bunten. Hvad ilt hever hesen maver gjørst? Her fyrir eion tykkara, mæstje mellom hendene. Fyre gjev daimon! Tar vi ikke hva det gjerra! Hatt Jesus! Du lever! Sannelig, han risen opp! Kom nu og så ikke stegi her Herren da. Hva var det? Frigjør er viktig. Jeg vet ikke hva jeg skal halte. Hette alt og godt til å være satt. Det fullgjørst. Skurres det, langa frutja det og påska det klokkan 13.30 av radio.fo.